Første gangen jeg var frivillig, da jobbet jeg på Bymisjonen. Da var det en dag det kom inn en mann. Han hadde sovet ute hele natten, og var sliten og våt. Han fortalte meg det at det viktigste, det var å omgi seg med dem som løfter deg opp, og ikke dem som river deg ned. Det er noe jeg aldri kommer til å glemme. I Bymisjonen så jobbet jeg også som turleder. Jeg begynte også etter hvert som turleder i Fjelltid, et sosialt turnettverk. Og der er jeg enda. Så engasjerte jeg meg i Finansforbundet, og der er jeg hovedtillitsvalgt på femte året. Verdien av frivilligheten estimeres til over 78 milliarder kroner. Og det er jo et utrolig høyt tall. Det tilsvarer 142 000 årsverk. Så det sier jo litt om hvor stor og omfattende den frivillige innsatsen er i Norge. Og ikke minst så forteller det jo hvor mange det er som er engasjert i frivilligheten. I et normalår så deltar over 60%. Og den brede deltakelsen, det gjør at Norge er helt i verdenstoppen når det gjelder frivillig innsats. Uansett om jeg er tillitsvalgt eller turleder, så ønsker jeg å være en ressurs. Det er viktig at de ansatte har noen å vende seg til når det blir vanskelig på arbeidsplassen. Det å være frivillig, uansett om det er i Finansforbundet eller som turleder, det er en stor verdi for meg. Jeg utvikler meg i alle relasjoner jeg har, og det er mange ressurssterke mennesker og fine mennesker jeg møter på veien.